Jeg har aldri likt røyking og alltid prøvd å unngå røyking, men det jeg pleier å si til folk, det var bedre å sitte i et rom hvor alle hadde røykt enn å sitte i et rom hvor det stråling, altså. Det sånn som jeg... Du mener det? Ja, uten tvil.